har fått viltkamerabilder, og det jo helt sjukt med kråker som har etet opp alt havren som jeg legger ut av råder, så nå måtte vi ut i 21,5 minusgrader og sette opp noen lokkekråker, noen føds lokkekråker, og slengte opp en liten kamerskjerm under furu her, og her sitter den. Sitter den bjørn er klar. Nå har vi hatt tre kråker innom, nå var to første vart litt langt hold, men det ligger ei kråke nedi der nå, så nå vi i gang. Ja, da vart det tre kråker og ei sjor. Det har stått her et par timer, så nå tror jeg vi gir oss. Begynner å kjenne at det over 20 minus nå. Det kom ikke så mye kråker som jeg hadde håpet, men jeg fikk skrøt i det som kom stort sett, så det var oppsatt å funke i hvert fall.